Hei, i denne episoden her skal vi se på enkel bruk av oppslagsliste, eller det som en gjerne kaller dictionary, i Python. Eksempelet vårt går på hvordan man kan oversette vanlig norsk tekst til en streng av morsesignal, som altså vil bestå av tegn, prikk og strek, og så mellomrom. Da mellom bokstaver og et eller annet separator for mellomrom mellom ord. Så det vi skal gjøre står litt pseudokode for her. Så har vi i tillegg laget en funksjon som lager lyd av de morsesignalene her. Akkurat den, slik som den er gjort her, vil dessverre bare virke på Windows. Så de som har, og det er fordi den bruker et bibliotek WinSound som da finnes for Windows, de som har andre plattformer kan jo google fram andre måter å få til lyd på de andre plattformene. Men poenget med eksempelet er jo uansett å vise oversettelsen fra vanlig tekst til sånne her strenger. Det er det som illustrerer bruken av dictionary, så den her morsete lyd har ikke noe med bruken av dictionary å gjøre. Den går bare en løkke gjennom morsestrengen etterpå og sender ut sånne beep med passende lengde og mellomrom. Så hovedpoenget her nå for dictionary er nettopp denne ene funksjonen som mangler, nemlig tekst til morse, som da skal ta teksten brukeren har skrevet inn, som vi får inn her som parameter. Den kommer fra main-metoden her nede, tekst, skriven tekst. Og vi skal da få oversatt den til sånne morsesignal. Og for å få til det har vi da laget en dictionary, som her heter norsk morsealfabet. Og nøklene i dictionaryen, som er det som står til venstre for hvert kolon, er nettopp alle bokstavene i alfabetet, store bokstaver bare vel å merke, fra A til Å. Vi kunne jo også ha tatt med små bokstaver i dictionaryen. Morsesignalene ville vært det samme også for små bokstaver. Dictionaryen ville ha blitt dobbelt så lang. Men heller enn å skrive en dobbelt så lang dictionary er det da enklere i grunn av å bare konvertere teksten til store bokstaver før den skal lage morsesignalene. Så vi kan se på den her da. Tekst, like input, skriven tekst. Og faktisk så kan vi jo, hvis vi vil, sette upper direkte her. Så slipper vi å gjøre det oppe i funksjonen vår. Da har vi allerede sikre oss at det er kun store bokstaver, eller i hvert fall at alt det som er bokstaver i teksten er bare store bokstaver. Så da har vi fått inn teksten som brukeren skrev her og skal oversette den til morsetegn. Og nøklene er nettopp alle bokstavene, og når den da slår opp på en nøkkel vil den finne den tilsvarende morsestrengen for den bokstaven. Så hva må vi gjøre her? Denne teksten til morse skal da returnere en streng som heter morsekode. Så vi må starte med en tom streng, som da er nettopp variabelen morsekode. Og i første omgang her er den tom, fordi vi ikke har fått gjort noe enda. Når vi nå går gjennom teksten, så kan det alltid være en risiko for bruken her skrive inn noe annet enn norske bokstaver. Det kan være forskjellige slags spesialtegn, komma, utropstegn og så videre. Det har vi ikke noen morseoversettelse for i denne dictionaryen. Så for å da kan vi eventuelt slippe å slå opp i dictionaryen hvis vi bare skaffer oss alfabetet som en liste av nøklene fra oppslagslista, for da får vi illustrert en funksjon som heter keys. Så sier vi lager en variabel alfabet som heter norsk morsealfabet, som er
navnet på dictionaryen vi har oppe her, punktum keys. Så keys er en metode som gir oss en liste av bare nøklene i en dictionary, ikke verdiene. Så her vil vi få da en liste bare av alle bokstavene, og den kan vi bruke lenger nede her, for eksempel i den her testen, hvis tegnet er i alfabetet. Ok, steg 3, gå i løkke for hvert tegn i teksten som brukeren skrev inn, som jo er den her. Så det er typisk vi får tegn inn tekst. Så skal vi se, er tegnet i alfabetet? Alfabetet har vi en liste for her, så vi kan da sjekke if tegn in alfabet. Da ønsker vi å slå opp tegnet, slå opp i dictionaryen med tegnet som nøkkel og finne tilsvarende morsekode. Så det blir nettopp, altså det oppslaget blir norsk morsealfabet, og så bruker vi en sånn vanlig firkantparentes som vi også gjør når vi indekserer liste eller tupler eller mengde eller noe annet. Så forskjellen er bare at ja, det skal jo ikke stå key, men det skal stå tegn, at her trenger ikke vi å bruke et tall som indeks, slik vi måtte ha gjort det i liste. Vi kan bruke hva som helst, og i dette tilfellet er jo, har vi valgt å bruke bokstaver som nøkler for å kunne slå opp direkte på bokstaven. Så hadde vi ikke hatt dictionary, men skulle gjort det her med bare liste, måtte vi ha visst da, ok, på hva slags indeks står en bokstav, og så kunne vi ha slått opp det. Så det her blir litt enklere ved at vi kan slå opp direkte på det aktuelle tegne. Men den her, det her kan ikke være en setning alene, det gir jo bare en verdi. Det vi ønsker nå er jo å legge til det her i strengen, så vi kan gjøre alt egentlig i en linje. Strengen vår heter jo morsekode, og den var en tom streng øverst oppe her, så vi kan jo nå legge til det tegnet vi fant, og så da vil vi få lagt til å si at, at bokstaven nå var B, for eksempel, det første tegnet i strengen. Så i teksten brukeren skrev inn, så vil det første i strengen som vi bygger opp bli strek, prikk, prikk, prikk. Så må vi ha da mellom den bokstaven og neste bokstav må vi ha en blank eller et eller annet, fordi at ellers vil vi ikke vite når en bokstav begynner og en annen slutter. Så det kan vi også for så vidt godt fikse med det samme. Vi legger til et blankt tegn, for da vil vi ha et blankt tegn mellom hvert sånn morse-signal som vi sender ut. Ok, ellers ja da, hvis tegnet er i alfabetet, ja, her har jeg vært litt unøyaktig i pseudokoden. Det bør stå hvis tegn er blank, da er det et mellomrom mellom to ord i det som brukeren har skrevet inn. Så det vil bli les, hvis tegnet er et blankt tegn, så har vi et mellomrom mellom to ord. Mens hvis det nå er et tegn som verken er blank og heller, altså heller ikke i alfabetet, så kan det være utropstegn komma, sånn at det bare ignorerer vi og gjør ingenting med, så det vil ikke komme med i morsestrengen i det hele tatt. Så her, ok, ellers hvis tegnet er blank, så kan vi legge til et annet tegn. Ja, vi kan nå velge å legge til et
synlig tegn, eller vi kunne lagt til et synlig tegn alt etter smak og behag. Vi kan for moro skyld legge til et usynlig tegn. Blank er jo nummer 32 i askelista. Nummer 31 er et eller annet annet som man ikke ser på skjermen, så vi kan bruke den. Og da er vi vel ferdig med koden vår her. Vi kan kjøre den og se om den fungerer. Og nå hvis vi har gjort det riktig, så skal den forandre det her til morse. Så kjøre OK. Ja, må trekke det her vinduet litt inn så vi ser hva som kommer ut av det. Ja, vi kan skrive bare noe. Sånn, jeg gleder meg til julebaksten. Morsekoden for det ble det her. Så ja, jeg gidder ikke å detaljsjekke nå, men vi får håpe at det er riktig. Vi kan nå se om vi får det ut som lyd. Vi kan prøve 90 millisekund per prikk, og en strek skal være 3 ganger så lang som en prikk. Vi får høre om det låter rimelig. Altså, jeg er ikke så god på morse at jeg kan si om det der var rett. Vi kan prøve en annen da, bare skrive inn noe veldig kjent sånn morsetekst. Og vi kan prøve igjen. Jo, altså det så ut til å virke. Så det illustrerer veldig enkel bruk av dictionary, der vi slår opp bokstaver og finner da den tilhørende morsestrengen. Man kan jo også ha dictionary der man finner mange flere opplysninger på hver nøkkel enn bare en streng. Men da er vi ferdig med det eksempelet her. Spesielt interessert, som sagt, kan jo sette seg ned og finne ut hvordan en kan få til lyden på andre plattformer, og gjerne hvordan da kan skrive om koden sånn at den blir plattformuavhengig, sånn at den vil virke samme hva slags plattformbruker en kjører. Og er veldig, veldig interessert. Jeg kan jo eventuelt prøve å skrive kode som går motsatt vei fra morse til å skrive ut norsk tekst på skjermen, og særlig hvis en skal starte med en lydfil og analysere den og få ut norsk tekst på skjermen til slutt, er det et veldig mye vanskeligere problem enn det eksempelprogrammet er.